50. TH Martinsens æresløp 2014 med 75,4 i gang. En I'm the answer kjører med to Win Me Credit som er rask. Så tar Frode Hamre opp inn mot den første svingen. Prøver å komme seg ned i ryggen. Fem Acolyte Hanover kommer på utsiden, men det er en I'm the answer som holder til. To Win Me Credit i lederryggen. Fem Acolyte Hanover i dødens posisjon. Så setter ni Priman Simoni seg til tredje innvendig. Da er fem Hitchcock på vei fremover. Hva velger Lars-Anva Kolle å gjøre nå? En I'm the answer tar imot fem Hitchcock til 500 meter, som går på 11,3. Tredje utvendig, tre Broadway Legs, tredje innvendig, ni Priman Simoni. Nummer én, I'm the answer. To Win Me Credit i lederryggen. Utvendig uten ryggtraver. Fem Hitchcock, annen utvendig for... Fem Acolyte Hanover, tredje utvendig, nummer tre Broadway Legs. Fjerde utvendig for 11 Priority Photo, femte utvendig på nummer seks Fleetwood Hanover. Da støter tre Broadway Legs via tredje sporet på vei opp mot fem Hitchcock som sitter halvt på utsiden av ledende nummer én, I'm the answer. En 13,5 første 1000 meter på en I'm the answer. Tre Broadway Legs glir forbi fem Hitchcock til dødens posisjon. Lander der i det resten av 950 meter igjen til mål. En I'm the answer, tre Broadway Legs, de to fremste to, Win Me Credit i lederryggen, annen utvendig fem Hitchcock, tredje innvendig, der sitter han i sekken med nummer 9 Priman Simoni. Fjerdesten på innerspor er nummer 10 Remé Lamarque. 11 Priority Photo, 12 Galdomaster er i køen. 600 meter igjen til mål. 1 I'm the answer leder. 3 Broadway Legs, halv på utsiden. 2 Win Me Credit i lederyggen. Fra køen støtes det. Nummer 11 Priority Photo er på vei. Ryggen på 5 Acolyte Hanover. 5 Hitchcock sitter i annen utvendig uten å helt følge øyeblikket. Men det er 1 I'm the answer som har lengden til 2 Win Me Credit og 3 Broadway Legs. 1 I'm the answer leder ut i oppløpet. 3 Broadway Legs manes. Det er 1 I'm the answer som fortsatt leder. 1 I'm the answer har en lengde. 3 Broadway Legs forsøker igjen, men det er 1 I'm the answer som ser ut som den vinner. 1 I'm the answer har fortsatt lengden. 3 Broadway Legs forsøker. 2 Win Me Credit har kjørt seg fast, men det er 1 I'm the answer.